skal snakke mer om denne saken med våre to gjester i studio Oslo, redaktør i avisen Dagen Vebjørn Selbekk. Vi har også med oss Fahad Qureshi, som er leder i islamnett.no. Og aller først til deg, Qureshi, var du med å demonstrere i går? Jeg var ikke med å demonstrere i går. Hvorfor ikke det? Jeg synes det er andre bedre måter man kan respondere på, blant annet denne debatten vi skal ha nå. Så til deg, Selbekk. Hvorfor mener du at det er riktig å publisere slike tegninger? Nei, hvis man mener at det er et nyhetsmessig eller satirisk poeng, så er det en del av ytringsfriheten i vår del av verden, og denne demokratiske rettigheten er noe som skiller vår vestlige del av verden fra en del av disse muslimske diktaturstatene som nå igjen er i harnisk over at vi benytter vår frihet her i vår del av verden. Qureshi, du mener at det er misbruk av begrepet ytringsfrihet. Forklar hvorfor. Ytringsfrihet er noe vi setter høyt alle sammen, men dette her er ikke ytringsfrihet, det er mobbing, organisert mobbing som setter muslimer i dårlig lys, som setter deres profet i dårlig lys. Unge muslimske barn på skoler føler seg krenket, de føler seg mobbet, gjentatte ganger blir denne organiserte mobbingen som foregår via medier, som foregår via sosiale medier, gjentatt, og forkledd ytringsfrihetens navn. Men mobbing er forbudt ved norsk lov, og det er det vi bør respektere. Selbekk, jeg bare tenker som redaktør av avisen Dagen, kristne avisen Dagen, så burde du bedre enn de fleste skjønner at det å tråkke på noens religion, det føles som mobbing. Ja, det er ikke snakk om å tråkke på noens religion. Det er jo sitt satiriske bilder av profeten Mohammed. Ja, og satire er tillatt i Vesten, både om politiske evner og om religiøse evner, og det har kristne i Norge og resten av Vesten måtte forholde seg til i årevis. Det jeg vil be min sidemann her tenke litt over, det er hvilke bilder er det som er mest ødeleggende for islam og for profetens omdømme? Er det virkelig en YouTube-snutt og en karikatur i et fransk magasin som ingen har sett? Eller er det bildene av den amerikanske ambassadøren som blir slept rundt i gaten i Benghazi etter å bli drept av en muslimsk mobb? Det er de bildene, det er slike bilder som ødelegger islams omdømme og som er kritisk for profetens ære. Og det er det man burde demonstrere mot i stedet for å gå berserk for noe som finnes på internett og som finnes massevis av. Nå har det ikke gått berserk her hjemme i Norge, men Qureshi, du skal selvfølgelig få svare på det. Det er klart vi tar avstand fra disse voldelige demonstrasjonene som har funnet sted, men allikevel poenget å bemerke seg er at mobbing er ulovlig, og selv om kanskje du ikke oppfatter det som mobbing fordi du er den som mobber selv, fordi du er denne pøbelen, denne bøllen som mobber, så vil du selvfølgelig ikke anse det som mobbing. Hvis du har 1,6 milliarder enkeltmennesker der ute som oppfatter dette som mobbing, så føler seg såret, så føler seg støtt. Skal vi høre på den som mobber, eller skal vi høre på offeret? Selvfølgelig, i alle tilfeller så vil man jo høre på offeret. La oss anta at du er på en skole, og det er en person som driver og lager nakenbilder, karikaturtegninger av en liten muslimsk gutt der. Og så går han lille muslimsk gutten til rektor, og så klager, og så sier mobberen, nei, men dette er jo ytringsfrihet, dette er fullt lovlig. Skal vi høre på den personen der, eller skal vi høre på offeret som ble utsatt for mobbing? Selvfølgelig må man høre på den som er offeret, den som ble utsatt. Vebjørn Selbekk, du har jo selv fått føle på kroppen hva som skjer dersom man offentliggjør karikaturtegninger av Mohammed, profeten Mohammed. For snart 7 år siden så var du redaktør for avisen som gjorde dette, og ville du gjort det igjen? Ja, jeg håper at jeg ville ha gjort det igjen. Med den begrunnelsen som vi hadde den gangen, det var et nyhetsmessig poeng, og jeg håper ikke at hverken jeg eller andre er skremt til taushet på grunn av de truslene og den volden som vi nå ser utfolde seg. Og vi ser det igjen. Dette er på mange måter en reprise av den karikaturstriden vi så for 7 år siden. Men hvorfor gjør man det igjen da? Hvorfor må man helle bensin på bålet, slik som både utenriksministeren i Tyskland og Frankrike sier? Nei, men det er fordi at altså, dette må andre grupper finne seg i. Og jeg mener, ja, men er det et argument? Jo, men hør her nå. Jeg mener at det nærmer seg, ja, jeg synes det. Jeg mener at dette nærmer seg omvendt rasisme. Hvis vi sier det at dette skal alle andre kunne klare å finne seg i og reagere adekvat på, men muslimer i Midtøsten og Øst-Asia, de er så kulturelt tilbakestående at da må vi avstå fra den samme type. Det, da, hvis man hevder det, så altså, nærmer det seg en type omvendt rasisme. Vi må behandle alle
alle mennesker likt, og også muslimer som har kommet til vår del av verden må finne seg i at religiøs satire er tillatt her. Selbekk, da må jeg få stille Qureshi et spørsmål, fordi at det har jo utløst et voldsomt raseri både i Libya og andre steder i Midtøsten som vi har sett. I Norge har det gått fredelig for seg. Men kan det tenkes at det ligger noe annet bak? Er dette en gniss som allerede tenner opp et bål som ligger der? Ja, takk for spørsmålet. Jeg vil først svare tilbake på det Selbekk sa. Dette her er absolutt ingen form for omvendt rasisme. Rasismen kommer fra den som mobber. Den som mobber vil selvfølgelig si at det personen driver med er ok, men det er ikke ok. Men la oss legge det litt til side og svare på... Og det å gjentatte ganger trykke det på nytt igjen, det viser bare at samfunnet som helhet må vise forakt i dette. Qureshi? Hele det norske samfunnet burde stå sammen mot mobbing. Qureshi, bare svare på spørsmålet mitt. Handler dette egentlig om noe annet enn akkurat de tegningene? Handler det om en gnist som blir tent? Det er mulig at enkelte grupper reagerer på grunn av andre årsaker også, men jeg tror hovedsakelig at dette her handler om disse tegningene og denne filmen som har blitt publisert. Men samtidig ser du at i reportasjen vi nettopp så da, at de brenner en dukke av Obama. Han har da vel ingen som helst rolle i denne filmen på YouTube? Det er klart at Obama kanskje ikke har noen direkte rolle her, men folk har fått nok av at myndighetene ikke stepper inn. Folk som har makt til å faktisk gjøre noe, gjør ingenting når det foregår organisert mobbing. Men misforstår ikke du litt av ytringsfriheten i Vesten, at man kan ikke kontrollere alle? Ikke det litt av kalle baksiden av et mobbing demokrati? Ulovlig. Mobbing er ulovlig, og denne type mobbingen her går faktisk direkte imot selve hensikten med ytringsfrihet. Målet med ytringsfrihet er å oppnå sannhet, og du vil aldri oppnå sannhet ved at du mobber og håner og karikerer. Du kan for eksempel forestille deg Stephen Hawking fortelle om Big Bang-teorien ved å lage et pornografisk bilde av Vebjørn Selbekk, hvor han driver og har analt samleie med navnet. Selvfølgelig ikke. Nei, men da må jeg bare få stille. Du oppnår aldri sannhet ved å komme med slike ting. Man må ha saklig argumentasjon, man må komme med gode argumenter, man må ha diskusjon, man må ha debatt. Ikke mobbing. Mobbing er forbudt ved norsk lov, og lov i mange andre land. Et annet viktig poeng som er verdt å nevne er at i Frankrike, hvor disse karikaturtegningene har blitt trykket, så er det forbudt å benekte holocaust. Ja. Det er en annen diskusjon. Nå må jeg få lov, vær så snill, Qureshi, jeg må få lov å stille et spørsmål til Selbekk. Selbekk. Som en religiøs mann, har du forståelse for at dette sårer følelsen til de som er dypt religiøse, altså dypt muslimsk? Ja, det forstår jeg. Filmen er en veldig dårlig film, og den kan selvfølgelig opprøre religiøse følelser, det har jeg stor forståelse for. Men det jeg ber dere tenke over, det er nå denne YouTube-snutten, det mest alvorlige som har skjedd i den muslimske verden den siste tiden? Altså, dette skjer samtidig som tusenvis av dine trosøsken blir slakta ned i Syria. Det ser ut som det skjer. Eneste reaksjon er et langt kollektivt gjesp, både i Midtøsten blant muslimer der, og blant muslimer i Norge. Men det som klarer å fylle Youngstorget med 3500 mennesker, det er en snutt fra YouTube, og det synes jeg er et ganske stort tankekors. Det finnes masse på internett som krenker religion. Og dere får svare på det, Selbekk. Dere får det veldig travelt hvis dere skal protestere mot alt det. Selbekk, la Qureshi svare på akkurat det. Hvorfor er det denne type sak som får hatet til å blusse opp, og ikke det som skjer i Syria? Det er klart det som skjer i Syria er veldig, veldig alvorlig, og det kreves at man responderer på det også. Men dette her kan du si var dråpen, og det som er Syria er at det skjer med andre mennesker som er langt unna, men profeten, fred være med ham, er elsket av hver enkelt muslim. Hver enkelt muslim har et personlig forhold til profeten, fred være med ham. Så det er et personlig angrep. Det er som om hvis noen hadde lagd en karikaturtegning av din datter, eller din sønn, eller din mor, selvfølgelig ville du ha reagert mye, mye sterkere overfor det enn hvis noen hadde gjort det for noen som skjer i Syria. Men det som jeg synes er viktig å tenke på er at Selbekk vet hva som er resultatene. Menneskeliv går faktisk tapt. Mennesker dør og blir drept på grunn av trykkingen av disse tegningene. Selv om for argumentets skyld vi skulle si at mobbing var lovlig, så hviler det fortsatt et morals ansvar at du setter din rett til å mobbe ovenfor menneskeliv. Men, det er forkastelig, det er motbydelig. Det er demonstranter som går berserk og dreper mennesker. Men det er, hvorfor? Det er du som har skylden til at du trykker slike tegninger. Da må studio i Bergen få lov til å ta styringen her. Det er litt vanskelig når vi sitter på andre siden av fjellet, hvis begge to kan være helt stille. Jeg tror rett og slett at dere aldri blir enige, men vi får være enige om å være uenige, og så la ting foregå. Kan jeg få en kommentar? Nei, vet du, nå må vi nesten avslutte, men takk begge to for at dere kom hit til Nyhetsmorgen.